Hva tenker du om det som foregår i USA akkurat nå? Det er dypt urovekkende og veldig alvorlig det som skjer. Det er et helt uakseptabelt angrep på demokratiet. Og en helt grunnleggende del av demokratiet er jo at taper du et valg, så må du gå av. Det vi har sett her er jo en president som i hele sin presidentperiode, kanskje spesielt nå før og etter valget, har brukt mesteparten av tida på å komme med løgner og konspirasjonsteorier om et valg som skal være rigget og mye valgfusk, som jo ikke stemmer, og har bidratt til å oppildne sine tilhengere, og det er jo med det resultatet vi så i går. Har vi sett noe som dette her ligner før? Jeg kan i hvert fall ikke huske å ha sett noe tilsvarende, og i alle fall ikke i solide demokratier som i USA. Men dette er også en konsekvens av at det amerikanske samfunnet er dypt splittet. Det har det vært i veldig lang tid. Men splittelsen blir bare dypere, og presidenten har jo brukt sine ressurser på å gjøre den splittelsen dypere. Og når republikanere og demokrater i liten grad går på de samme skolene, bor de samme stedene, ser de samme nyhetssendingene, så blir også tilliten veldig lav. Og det er noe av det som gjør at man kan få så tydelige både partiskillelinjer og sosiale og kulturelle skillelinjer som USA har i dag. Hva synes du Trump vil gjøre nå? Som president så har han selvfølgelig et enormt ansvar for å slutte å spre løgner og konspirasjonsteorier, slutte å oppbilde sine tilhengere til å gjøre det de nå har gjort. Men han har også et ansvar for å bidra til å roe situasjonen og en fredelig maktovertagelse den 20. januar. USA er jo en supermakt. Hvordan kan dette påvirke samarbeidet vårt med USA? Jeg tror på at vi skal fortsette å ha et godt og nært samarbeid med USA, både oss imellom og i NATO og i FN. Og den nye Biden-administrasjonen som tiltrer om få dager har jo allerede signalisert at de vil bruke ressurser også på det internasjonale samarbeidet. Jeg tror likevel vi skal være forberedt på at den første tida til den nye administrasjonen kommer til å handle om innenrikspolitikk i USA. En pandemi ute av kontroll som vi ser at er ekstremt vanskelig å håndtere. En økonomi som går ned, og ikke minst da et dypt splittet samfunn som må lappes sammen.